Og velkommen til nye sendinger i Verdal Lokal-TV. Herre vekka blir mye vømmel, men aller først noen kommentarer etter årets første serietap for Verdalen mot Nardo. Ja, vi skårer ikke mål på sjansene. Det litt for ubesluttet om framover i dag. Du er offensiv, du skal score. Jeg skal score i dag. Jeg bør, og så har jeg jo mange sjanser. Vi i hvert fall har ett eller to mål i dag. Da. Utifra sjansene. Hvordan forklarer du kampforløpet? Det var litt en knokkelkamp i perioden. Ja, det var litt sånn ekkel kamp for at det ble blåst hele tiden. Så det ble så oppdelt. Det var egentlig en frisparskamp hele kampen, så det ble lite spill. Ja. Vann har du fortjent? Nei, altså når du skårer mer inn motparten, så er det jo selvsagt fortjent. Vi skårer ut på sjansene, men det er litt sånn tamt oss å tape en sånn kamp, da. Det er det. Men sånn er det. Hvilke ambisjoner har dere i år? Er det opprykket som ditt tema i år, eller prøve å satse på opprykk? Nei, jeg vet ikke om det er noe tema vi har i artig, å spille fotball, så får vi nå se hva som skjer. Ja. Dere fremmer seg topplag i tredje? Det er jo fortsatt, ja. Thank you.
Ja, Trond, det ble ikke helt sånn å kåpe på I dag. Nei, det ble ikke det. Det var skuffende kamp, synes jeg. Det bare kriging. Hvordan forklarer du kampforløpet? Nei, så det jo en jevn fotballkamp, men de skårer først, og da har jeg gjort. Dere slapp inn mål først, og dere må jage, og da får dere en imot på slutten. Det litt surt, dere her. Ja, det siste kommer som at vi flytter opp og prøver oss og utling, så det siste det har ikke kommet hvis vi har slapp inn mål. Hvilke ambisjoner har hverdagen I år? Så ja, ambisjonene ligger I toppen, og helt til slutt. Så jeg får håpe at det vil ligge helt øverst. Dere viser perioder litt kraft her. En gang til. Dere viser perioder litt kraft her. Ja, men ikke nok. Da skal vi ta på tunnel. Jep, supert. Ja, jeg vet ikke hvordan lagplanen du la for kampen, det så ut som det fungerte helt I dag. Nei, altså vi møtte jo best lag I avdelingen også, men altså, det problemet I dag at vi får til for lite spill. Altså, vi klarer ikke å etablere spill, og vi går oss fast alt for ofte. Men kampen står jo hele tiden veppe da, ikke så at vi skårer først, så tror jeg vi vinner. Så det det første målet som avgjør da. Hvor godt årets utgave av Verdalen I forhold til de to siste årene, der dere har kjempet om opprykk? Det sånn selskap det samme, vil jeg tro. Det jo mye utskiftinger fra I fjor til I år også. Så, men nei, laget, vi ber på hele tiden her nå enn vi var I fjor. Så nei, laget bra nok det. Mm. Bøye og Trond Iversen tilbake I Verdaldrakta, det godt å se dem her også? Ja, det kjempeartig. Jeg synes det kjempeartig at vi klarer å holde voksne folk med I fotballen litt lenger, så ikke seniorlagene I fylket skal være bestå av bare juniorspillere. Og det kjempefint at voksne taler han hjemme. Mm. Trond Iversen har et hvileår, men det ser ikke sånn ut I dag. Trond spiller bra, han rutinert, vet du, og stersk duellspiller og god lufta, så han klarer seg godt, jo. Og han bøyer en bra trussel på kanten. Ja, Bøye jo, altså, han gir jo tre sjanser andre gangen som han kan score på, og da Den skårer på to av dem, så har vi vunnet kampen. Knøttene barnehage har gjort det til en tradisjon med vømmelforestilling I den gamle setra I Ytsedalen. Finværet hadde han med seg I år også. I vømmelet og færdag, da vil jeg trenger lysebasse, Ha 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 ha
det. Thank you.
Verdalsøra barneskole har hyllet på med et prosjekt de har kalt Vømmerdalens siste vår. Siste uka I mai hadde de fire forestillinger. Mine damer og herrer, ærede stortingsrepresentant
Ærede ordfører, kjære venner og ansatte. Som formann I minnenemnda det en stor ære for meg å få ønske velkommen hit til Vømmerdalens store kulturarena, Svingen kulturplen og denne tradisjonsrike minnemarkeringen. Vårt næringsliv har nå I 60 år blitt en stille fred etter en dyster krig. Det spirer og gror I alle aksjefond. Ikke sant, herr ordfører? Vi samlet I dag for å minnes våre tapre soldater som falt I strid ved Vømmelbru da tyskerne kom hit I mai 1940. Her står bautaen som ble restet opp til minne om hendelsen, om litt skal legge ned den årvis I kransen på de tapre soldaters grav. Det var et omfattende program for arrangementet. Ja, og temaet henne gangen utover selve kransnedleggelsen da, det fraflyttingen og utnyttingen som vår kjære Dahl Vømmerdal ble utsett for igjen og igjen og igjen. Hva I all verden gjør du her? Reis meg programleder I år! Ja, og så underslåten min da, ordføreren, men han gjør som jeg sier. Som I fjor og året før I der, og alle året før I der igjen. Men I år vi som programledere. Sandra Vømmelberg og Martha Svingen. Vi orsker ikke å høre noe mer på det USA-inspirerte visvasset ditt. Vi må ikke glemme hvem som har gitt oss den velstand vi har I dag. Var det nazistene? Nei. Var det kommunistene? Nei. Var det Amerika? Ja. Så gå hjem og våg! Åh nei du, vi blir hjem! De skal da bli blande politikken I minnemarkeringen! Det jo gravkjenning! Nok enn nok! Det feil at du, Kristian Nyentang og dine kapitalistvenner fra en stor by skal skode og søkkelig på noe som en gang var forfeder en gang bygd opp igjen I Vømmerdalen! Tenk dere fikk liv hva for bygd og den fine gården! På Vømmelmoplassen, på Oppi, på Stuppelvoll, på Leggen, på kneet, og I skorvet, og hvor der igjen! Og det blir en fraflytte, allihop! Klipp av døgnene og se dem for dere, dem som bygde opp dette landet! Der hvor gammel vegen svinger inn I skog, der ser du hvor de bodde, og der skal opp med harv og plog. Der skjedde før I svarte døden aller første gang, Og se jeg under Nygårdsvoll med faner og med sang. Under store galdrakten særlig skrur. Og på Blåhammaren bruga dem gul. Under Lisbossen sverga dem truskap. For dem sto brudom på bud. Hit kom alle fare min og grov opp stein. Han har et hus på hånda, men lenge han slet alene. De bare står og kikker på en røst og tynkjers blod. Og hører sangen suse over gammel Vømmelskog. Hun gjør store Står og kikker på en røst av tenkjers plog Og hører sangen suse over gammel Vømmelskog Hun store Ja, det gäller inte att stå på spissa. Nej,
søstre de med tur. Nei, nu går det for vidt. Ikke nok med at dere fjøsfolket kjemmer seg ut med pisspreg, så begynner dere å sette potet. Henne var på Raa vi brukte i fjol. Raa, ja. Henne Raa, ja. Dere får ha oss unnskyld, kjære publikum, og vi straks tilbake til opprinnelige programmet mitt som Det opprinnelige programmet, Tjenetag, at folk skal arbeide for deg, så skal du ta for tjeneste. Det var oldeforeldra din som satt åt seg stoppmett på storgården, mens oldeforeldra min på husmannsplassen sleit og arbeidet og svalt og frøs for at oldeforeldra din skulle bli enda mer stoppmett. Thank you.
kommer kanskje tilbake med mer fra herre forestillingen siden. Men nå skal vi over til åpningen av Vømmelfestivalen i Herfossen. Vi går på stig om og leit oss opp over bakken bort til å gå fram mot inn og gå om. Det mellom finger så svelt i en smessi. Messi fra høylom bort mot oss om det kjørsjan står. Mellom gårdom bort inn og fjellom vår der skuta står så gnistrande svi. Freien så sjøng med at jantan ned landet vår. I tusen år har vi hatt det holde derfor hård. Der tar den frihet så fedran en gang at oss skal. En skammel leva og minnes alt som fedrene sa. Freien så sjøng med at jantan ned landet vår. Stor ära att få bli bemött på det här sättet. Jag har haft det så bra. Jag blev så väl emottagen. Jag tackar för jag har fått åka Jussi Björlings gamla Mercedes. Bara en sån sak. Jussi Vassi. Jon Björlings man egentligen hette. Jag ska börja med att rensa halsen. Jag har en massa barn här. De ska också roas. Det är ju en festival för alla åldrar, för ung och gammal. Bara det tycker jag är alldeles underbart. Jag ska rensa halsen med hjälp av en förkylningsvisa från Oviken i Jämtland. Ja, jag fick den här av en mycket gammal man i Hede i Härjedal. Det är därifrån jag kommer. Han hette Birger Berglund. Det var så här att jag var på besök i Hede för många år sedan. Och så såg jag Birger tvärs över vägen och han såg mig. Evert skrekar, kom hit, är det låt som du måste lära dig. Och jag tänkte, nu såg han med gubben. Nu blir det någon medeltida ballad på 35 verser. Och så ingen poäng på slutet. Men det hade jag fel. Jag lärde mig god läxa. Det är alltid fel att döma en medmänniska förrän man har hört honom eller henne. Och tänker man bara en aning djupare så inser man snart att det är fel att döma dem efter det att man har hört dem med. För de begriper ju inte bättre. Varje människa gör så gott han eller hon har förstånd. Osama bin Laden gör så gott han har förstånd. George Bush gör så gott han har förstånd. Skrämmande tanke. Hitler ville väl. Jag trodde han gjorde något bra. Han förstod inte bättre fortfarande. Dömmen icke. Och detta till själv icke månne bliva dömda får vi lära oss i kyrkan. Eller som det står i Jämtelagen. Jag är president i Jämtland som ni hörde. Vi har 10 levnadsregler. Det är min favoritlag, säger just det. Du ska inte döma andra för att inte heller de begriper bättre. Den här som Birger, den lärde mig 1913 när jag var i Oviken i Jämtland. Hög kastved här och den skulle sjunga när det är förkyld. Det hände så sent med en kväll. Jag skulle med djup min lilla mamsell. Jag med min lilla mamsell. Jag flydde till denna hus. Jag ämnade mig i sängen ner men for genom fönstret ut. Jag fällde mig ner på en sten. Slog revben från sidan min och så mitt vänstra ben. Det faller vi gjorde mig ont. Dit har jag varit en enda gång, dit kommer jag aldrig mer sann. Tackar. Vilken fantastisk konsertlokal. Det enda jag har lite att anmärka på det är ljusmästaren. Han flyttar hela tiden. Strålkastaren, där. Ja, du är jämtlandske presidenten bort där. Ja du, jag har varit i många år. Det är snart 20 år. Sen 1989. Ja,
Vad är det jentene jobbar emot? Storsvensken. De som utnyttjar oss, som tar skogen av oss och vattenkraften och allting. Vi får ingenting tillbaks. Det var ju där det begynte en gång i tiden. Och så följer det där som östtröndare. Ja, egentligen började 63 när de ville alltså slå samman Jämtland med Västernorrland. Och det stämmer ju inte alls för att kulturellt så hör vi mera samman med Trøndelag, ikke sant? Ja. Vad slags strategi har du för att knyta dere till Trøndelag? Ja, strategi och strategi. Vi är allerede knyttet till Trøndelag. Vi är fullständigt blaff i gränser och den slags. Ja. Ikke sant? Så dere har ikke noen maktmidler att bruka? Nej, trenger ikke det. Vi rår oss selv. Ja. Ja, når tror du jentene snakker rent trøndersk da? Ja, det kanske aldrig sker utan jämtländskan, den är ju egentligen en dialekt. Men vi snackar ju samma dialekt en gång i tiden. Nu är inte jag från Jämtland, jag är från Härjedalen. Och då blir det lite alest att åka på det här viset. Men det är bra likt tröndermålet. Det blir ju det. Det är som språkmelodi på den viset. Ja. Ja. Så det är det vi har med det Härjedalen också? Ja, det är klart. Härjedalen är nästan viktigare än Jämtland. Nej, nej, nej. Har fyllt mitt syn. Sola hur syn, men hur kärleken är. Maria Kastasa för en grön. I harman på en sallad ifrån Kristiansyn. Och som alla hör om det kan jag då. Maria, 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 du må du si her, du må du si her. Hva det Kristiansund vi har som her, ingen kan gi deg. For det går her i hverdagen, og her savner jeg kanskje kveld. Men du finner kanskje en sommer i Kristiansund. Fem år har gått, sånn opp og ned. En ring for lovet sitt, bare solskjære. De gode dagene var så gode å ha. Men de vonde dagene der, var hardt for vår. Så är det något år med alla. Ja, Maria, Maria, Maria. Nu må du si meg, nu må du si meg. Hva det Kristiansund vi har som vær? Ingen kan gi deg. For det går her i mandag. Og her savner deg hvert sekund. Men du fikk kanskje en sommer. Men du fikk kanskje en sommer i Kristiansund. Men du fikk kanskje en sommer i Kristiansund. Vømmelfestivalens høydepunkt er Vømmeltoget.
I år slo jeg alle rekorder, og det sies at bortimot 10.000 tilskuere omkranset ruta fra Minsås plass til Folkeparken. Velkommen til den 14. Vømmelfestivalen. Johan, hvor du hen? Velkommen du også til den 14. Vømmelfestivalen. Som ni kanskje har sett I avisen, så var han Johan Møkkerbakken og jeg en tur ned I Thailand I vinter. Det var en trivelig tur. En rettelig trivelig tur. Vaninde I baksetet, en 29-modell Nash, eies av en Torkil Mittet. Etter det, så kommer det da ekipasje nummer to med president Emil Jusberg I fremsetet med sin trio, den Mercedes 52, Jussi Bjørlings gamle bil når han arbeidet på Dramaten I Stockholm. Så vi da to her, det da en Iver Trondsmo som egde hen ladan som I fast startnummer for I det her hver eneste Vømmelfestival. Så vi da første gående. Du ble ikke minst etter pausa. Har du da Vømmelbakken typer trommer I? Og jeg har ikke hatt om. Skal jeg vise deg øl? Og der ser du at de kjører et boketyper, de går til fotom, ser du? Men det ikke hva de blir med deg. Koffer laget Ferguson, gråferguson grå. Det første var helt grå. Det fantes jo både rød traktor og alt, men det kommer jeg tilbake til. Her kommer det da et utrekningslag. Og er vi kastet I røsten, der vil gifte seg. Og de kjører da en 70-modell Ferguson som heter Sals. Her nede dem, både dem som gifta seg og dem som skulle gifta seg, ser jeg bakpå. Og de dem som nærmest vil få, gir ned den på en side. Nummer 6, det da en 70-modell. En 70-modell Mats I Fammedrag. Og vinnomslaget her også da, Arske Seil. Ikke sett til når vi kjører gjennom reistopp. Ja, det må vi se en forsøk om på lattkvaliteten som Spitfire jagerfly. Det grunn. Her kommer da bare bra. Thank you.
Jeg ble litt overrasket under Gyllentons tale i dag. Ante jeg noen forsoning, eller? Det var bare helt sånn... Det var, altså, han ville ha hatt en forsoning, men det skal jeg love deg at det i hvert fall ikke noe til. Det blir mulig du fikk med det, for jeg har fått inn dommet unna mitt. Den høttene, de skal bort. Det er noe nær folksonen med å stelle til sånn lite innskudd og sånn dumme felles. Helt typisk Gyllentan. Profit hele turen. Han sånn egoist at det går ikke annet. Så noen forsoning... Det i hvert fall ikke. Du, hva den dyptgående uenigheten mellom deg og Gyllentan? Altså, problemet at det jo et veldig vakkert område. Det som problemet at det vakkert i området oppe i Møkevatnet, men problemet at Gyllentan har vært i vare de og tror at den skal sette opp høtta opp med der. Der jo jeg som eier, selvfølgelig. Og han skal sette opp høtta og selge det til stor profit ved seg selv, men det skal han da bli blå for. Ja, Gyllentan, gratulerer med dagen. Tusen takk, og takk i like måte. Du, jeg ble litt forbauset under talen i dag. Ante jeg noen forsoning med Møkkebakken, eller? Under talen så kunne vi kanskje ane det, men det klart det, altså, det eneste måten jeg kan få en Møkkebakken til, altså, skjønne alvorlig ene henne, og så prøve å få han med meg. Altså, han er ikke veldig smart, en Møkkebakken, så han får vel tro det at vi er gode venner, men det skal vel mye til for at jeg forsoner meg med han, kan vi si det sånn. Men det virker jo som han har vært litt smart nå. Han hadde et visst tak på det, forstår jeg. Jeg sa tak og tak. Han tror han sitter på noen opplysning, altså, men det er tatt ut av en kvar sammenheng, så jeg frykter det ikke. Dessuten så har jeg pratet med, så jeg har folk i ryggen som er med å støtte meg. Du regnes jo som Vømmelfestivalens far. Hvordan oppstod denne ideen? Nei, det oppstod jo i 1995, da. Det var ikke tilfeldig da, for at da Vømmelplata kom jo i 1995. Og
da, da var det sånn at jeg var jo konfirmert I 1974. Så vi fikk jo Vømmelmusikken med I, inn I konfirmasjonsalderen da. Og de slo jo igjennom og... Og dere har vi jo synes vi artig. Og dere har sikkert ligget modnes I 20 år da. Så det var litt tilfeldig, men med god hjelp av en Svein Edvard Selnes, så fikk vi til det. Og Kalle Garli da, sammen. Hadde du dere trodd den gangen at det skulle utvikle seg til det det blitt I dag? Nei, det har vi ikke trodd, nei. For at egentlig så lager vi en fest som vi synes var til selv. Og så kom vi 1500 første året, og så fant vi ut at Vømmøla må vi tale til Vømmølglia. Så vi fant ut at vi måtte fore på noe militært utsalgssted, da. Så vi kjørte med en henger til Trondheim. Og da kjøpte vi buksene for 100 kroner, så selgte vi dem for 100 kroner. Og så har jo dere gått til seg selv, så det, vi har jo bare kjørt det år, og det jo publikum egentlig som har utviklet det. Så det jo, når det skjer igjen, så det jo... Og så vi har jo bare ordnet et T8, og så har vi prøvd å innfri forventningene deres da, som de har tjent igjen. Det var det vi hadde denne vekka. Tips oss gjerne om ting som skjer I hverdagen. Det en sommer eller en fest, en vømmelfestival. Med en lilla kek og sånn, en færing I Saronsdal. Hans ro mot sin musikk, høse vingsynlig rykk. Den bræker og blir helt gal. Jeg skal på Vømmelfestival. Yeah! Ifra Vera og Syr skal vi for om. Og vi skal fest I den lyse morgen. Og dyk av det håp, dyk av det håp. Hvert lys vi skal for om. Ifra Vera og Syr skal vi for om. Og vi skal fest I den lyse morgen. Og dyk av det håp, dyk av det håp. Hvert lys vi skal for om. Bakken for vannet På halven en gyllene tanne Jeg flyttet lyn til å ta inn tid